Det Erik Slettum fra Toyota Slettum bil på Røros. Vi på Sund for å vise oss fram og for å vise det faget vi driver med her, som biloppretting og billakering, som et riktig fag å vise fram. Da blir det, vi tar med oss litt planen å ta med en skadet bil, og så får folk se litt på den og spørre litt spørsmål rundt faget vi driver med her. Ja. Nå? Ja, nå skal jeg vise oss hvor vi lakkerer bilene før siste finish. Så her da forarbeidsrommet, her vi sliper ned grunninga før vi skal lakkere. En bil som står inne her og tørker, så kan ikke vi gå inn her og se noe. Vi kan bli inn i blandingsrommet, der vi blander lakken. Her står den Gjøran og legger inn fargekoden her. Så kommer det opp hva vi skal ha her, og så blander vi med forskjellige nyansene her. Da. Og når vi er ferdig med det, så er det den lakken som er på, den fargen som er på bilen. Det mange forskjellige nyanser.